Hei, og velkommen til kanal. Mitt navn er Marius, og i dag så fortsetter vi på Grand Theft Auto 5 part 26. Har vi kommet på noe? Nå har vi fått... Oi, vent da, skal jeg gjøre sånn, for at den vil ikke skru av seg selv. Vi skal fortsette i dag. Vi har Solomon, og så har vi David. Jeg tenkte vi skulle ta Aston, for den var liksom... Det var egentlig ikke så mye å si, jeg husker ikke å skrive på noen av dem, det kan være. Så det er jo det, og så hvis vi ser her så... Jeg er på 34 av 69, så det er litt igjen. Det er GTA vi snakker om her. Og så ser jeg spilt mest som Franklin, nei Michael mener jeg, sorry. Så vi kan egentlig bare kjøre de vi skal. Så det så... Åh... Nei. Nei. Sånn. Nei, oi. Og så må jeg gjøre sånn her igjen. Oi. Sånn, bilen, den andre bilen, den følger jo med meg likevel, som vanlig. Jeg vil ha den her, ja. Å, sorry. Jeg er glad i raske biler på det her. Det går sånn, det var en til. Jeg tror det er noe med at når du kjører raske bil, så finner du bare raske biler. For at ellers så finner jeg bare dårlig, hvis jeg har dårlig bil. Det er noen det, vet du. Ok, vi skal inn der. Ok, da må vi inn her da. Ok, det er kanskje feil. Det er her som er inngangen. Ja. Ok, og så kan jeg parke her da, eller? Parker det akkurat der vi. Liksom mellom begge to der jeg ikke kan parkere. GTA, vet du. Oi. Hello. Come in. Thanks. You must be Michael. Yeah. You know, I used to have 3 secretaries. Now I have to make my own coffee and give myself a happy ending. See, the ships are coming in. But the walls will hold us. Nelson in Naples. Pluto? I said Mars, you cocksucker. Shoulder of Orion. 2. Devin Weston said you were a fan. Huge fan. Tell me, Michael. Devin Weston. Does he want you to bump me off? No, not at all. He said you were retiring, but might need some help on a movie. Only assholes retire, Michael. Him and my son, they want to put me out to pasture so they can turn this place into condos or a theme park or something. But this place is a dream factory. Well, maybe they have different dreams. Some days, I don't blame them. You know, they always say, never work with children or animals. Well, I want to add to that list. Never work with directors or actors. This picture is gonna kill me. All right, so what's it about? It's perfect. Set in Liberty City. Meltdown. It's all being shot on green screen right out back there. We take a look at the financial crisis, and then we boil it all down into a really simplistic battle between 2 yuppies. With lots of training montages. So what's the problem? Milton McElroy. I cast him in the second lead because he's cheap. Zero talent, incidentally. Well, he's got this new agent, Rocco Pelosi. He's been hassling us about renegotiating the deal. So now, he's holding up shooting until he gets paid. That sounds problematic. It would be if the director wanted to shoot. Anton Baudelaire. Ever heard of him? That doesn't surprise me. Now he's having a mental breakdown, pissing all over himself, who knows where. All right. Looks like you got yourself that new assistant. But no happy endings. I love you already. Okay, da har vi ny. Okay, vi skal... Oh, da skal jeg ta den røde. East Los Santos skal vi. Slipper jeg... Det hullet... Døra av, vet
Jeg vet ikke om det var samme bil, eller? Nå lokker han opp. Ok, så vi skal... Det hørtes ut som vi skulle drepe noen, i hvert fall. Eller noe rundt der. Åh. Nei, åh, telefon. Hey, Solomon. I'm just doing that thing. Good, good. Now, I realized in my excitement, I forgot some details. Yeah, it seemed obvious. You want this Pelosi guy clipped. No, God, no. Is that an option? No, no, no. Bad idea, bad idea. No clipping anyone. Just teach him some manners. He's also in my director's ear as well, if you'd believe it. So teach this punk a lesson and bring the talent back to set. Ideally, in a more collaborative mood. I'll see what I can do. They all gonna be at the club? I'm told it isn't a club so much as a rat pit. Anton and Milton are supposed to be there, and Pelosi's on the way to pick them up. He's taking them to his lawyer to sign the contracts. So if he hears there's someone from the studio coming, he'll get him out fast. All right. I'll go in quiet. I'll see you on the set, boss. Okay. Ah, ah, ah. So we're going to the studio set, we snuck. Det er rart det da, når jeg husker ikke sånn 100% hva jeg skal gjøre, vet du. Det er... Det er... Åh. Johnny, we nearly got the club. We're finally a go. Now you take care of these guys. No cold feet. Okay? Let's go. Gary's help out without alerting. Okay, hvordan skal jeg komme opp der da? Ok, så jeg skal komme opp. Men er det bare dem to som er... Ja, ok, det er dem to som er nede her. Åh, du tuller, så er jeg ikke... Har ikke... Hva heter det? Suppressor her. Det er det, skyter jeg med uten nød, så blir jeg merket med den. Den hadde. Den er litt heavy, da. Ok, det er meg jeg husker på å kjøpe suppressor på den der, altså. Den neste episode. Eller kanskje løpet av denne episoden her, hvem vet. Ok, kan jeg skyte folk? Jeg har ikke blitt merket enda, altså. Ok, hvor skal jeg opp nå? Skal jeg opp? Ses meg opp her, da. Ok, sånn. Go, go, go. Søren, jeg fikk ikke våpenet. Jeg trodde jeg kunne få våpenet hans. Ok, der. Jeg fant stigen.
Ok, så jeg kan kun drepe deg, men bare passe på at jeg ikke blir merket. Det er det som jeg ikke må... Mr. Richards has been worried sick. You get lost, Wrinkles? Who's this jackass? Hey, you! Oh, turns out these guys are in love with their contract. So they'll be going back to the set with me. Can you believe this fucking clown? No! This guy's all mine! Nei, oh, shit. Hvordan gjør det her igjen da? Ok, ok, jeg har det her. Der. Ok, sånn. Jeg er ikke helt... Åh, shit. Hvordan er vi? Ok. Jeg er ikke helt med slåssinga. Ok, sånn. Toss you off this roof. All right, yeah. Okay? Sure, man. Sure. All right. Let's get back to the lot. Okay, nå ser man at jeg skal fly det helikopteret. I don't know who you think you are. Look, you can bully him, but you can't bully Talon, buddy. We are not shooting until I get a new deal. Can't bully Talon? Just watch me. You're gonna be a good boy when I'm done. I don't know who you think you are! A skier, flies high speed and... Okay. I'm Solomon's assistant! Hvis jeg flyr liksom under brua... Stop being a bully, okay? Hvis jeg flyr under her da... Hvis jeg klarer da... Oi. How did you know there was enough clearance? Can I just say I was just in this for the promise of strong trucks? I don't want a new deal. So much has to be off the show entirely. Well, I've got a feeling you might want to reconsider as well. Jeg vet at det er noen sånn trophy-aktig greie hvis du kjører under... Hvis du kjører under alle bruene og sånn. Det vil du ikke. Ok, kan jeg kjøre den her også? Don't fly under anymore. Ok, hvis vi går nærmere bakken da. This is not how you negotiate. For det skal vi jo klare vel. Ikke at jeg er den beste på helikopter, men... Ok, nå skal vi på studiet. Det som jeg tenker på at det var lettere, vet du, er sånn... Når jeg var liten, så jeg på... Så var det Spider-Man på TV. Ok, så vi skal her frem. Jo, det kunne bare tatt oss og døtte han ut av siden på helikopteret, vet du. Bare tatt sånn... Ta sånn wire, og så bare døtte han ut av vinduet. Prøvde noe døtte han ut, da. Ok, skal jeg prøve å lande? Ååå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 å
Yes da. Klarte det. Solomon's office. Come on. Ok, så den følger til meg igjen nå. Oi. Alien. How about you see him right now, and we go flying again if you even look like you'll fail a piss test at any point on this shoot. Ja, der er sånn, ja, nå begynte han å løpe. What a wonderful surprise. Anton, my boy, you're an artist, I know that. And this story is the best kind of art. A simplistic, cliche-ridden pile of dross that you will turn into magic. Get a grip. I love ya. So, Solomon, Milton here has a little something he wants to say to you. Say it. I just want to say that I'm sorry for any misunderstanding, sir. And I appreciate all the opportunities that you've given me. Of course, of course. Michael, what can I say? You're a natural. I love you. Well, you're too kind. No, I mean it. I don't mean to presume. But would it be okay if I gave you a shout? This shoot seems cursed for some reason or another. I need an associate producer. I'd love that. We'll talk soon. I gotta go. Oh, hell yeah. Ok, mission passet. Men! Nå mistet jeg bilen min. Det gjorde jeg, og så ser det ikke ut som jeg får noen penger noen gang. Det ser ut som jeg gjør liksom mission for fri, ja. Gjør ting for folk for gratis, ja, hvis nok. Ok, jeg må finne en ny bil. Oi. Hva? Amen! You're proud enough to sell them. Ja, ok. Det jeg skal gjøre, jeg skal... Etter deg, jeg skal til butikken. Pistolbutikken, for jeg skal kjøpe lyddemper til min vanlige pistol. For det missionet som jeg var på nå, det har vært perfekt med vanlig pistol. Og ikke... sånn. Jeg er ikke skikkelig heavy. Enten så fikk jeg boligtrett meg, eller så... Fikk jeg da. Ok, jeg må finne... Vent da, hvor har vi... Det er den der. Jeg bare tar den, det har ikke så mye å si. Nå tror jeg må kjøre vekk fra politiet først, jeg. Det er det, vet du, med å ta biler fra bare fra folk, det... Det lønner jo seg ikke, men... Jeg gir ikke løpe, heller. Bare satt på det, jeg får kjøpe lyddempe på den grønnen, nå. For det vil jeg ha. For sånn der var det perfekt med bare... Oi! Vart perfekt med å ha hatt det... Med også hatt lyddemper på vanlige pistolen, og så bare plaffer dem ned igjen. Bare raske biler ut. Oi, pusekatt. Ok, jeg likte ikke den her så mye, for den var ikke så rask. Den var rask, men jeg likte den ikke. Sånn, og så kan vi gå inn her. Sånn. Neimen. Der. Well, when the end time comes, I'd rather be holding a peace than a peace sign. Ok, jeg tror den er som er den vanlige jeg har. Ok, så vi skal ha den. Så kan jeg sette på en klipp, kan vi sette på. Skru til det som er noe.
Oi, oi, oi. Jeg så bare ut da. Nei. Er det ikke noe jeg trenger egentlig? Ok, kan vi se om det er noe mer i stasj. Du får selvfølgelig ikke, og man kjøper selvfølgelig til henne. Jeg liker suppressor. Der. Åh, oh, Serge. Samme. Ok, vi må være klare hvis det skjer noe her, vet du. Ok, fallskjerm får jeg ikke låst opp. Kniv kan du få. Nei, den hadde jeg silencer på. Hva mer skal vi ha? Heavy pistol. Musikk er sånn fra før krigen, eller krigen, sånn. Ah, det er kul da. Åh. Jeg ler hvis jeg får copyright-greier på denne sangen vi spiller her nå. Ja. Jeg kan sikkert bare hørte den i kjøkk. Ok, nei, men jeg lar være mer her, men... Jeg kan kjøpe armor, da. Ja. Sånn, ok, da. Takker vi han der for handelen, og så går vi ut. Ok, jeg må... Sånn først, så her vet du. Da har vi suppressor, suppressor og suppressor, ja. Nydelig. Her hadde vi... Ok, den hadde jeg ikke så mye skudd på da, men... Ellers så var det greit. Jeg prøver som jeg ikke skyter så mye egentlig. Selv om det er jo den letteste veien. Men, jeg tenker jeg avslutter episoden her, ja. Så snakkes vi i neste video. Takk for meg, og ha det bra.